Klippet vi to har koset oss nå fryktelig med denne uka, ja, dette uka. Klippet av en veldig uventet slutt på et lite makeover-program i Tyrkia. Herregud. Se på dette. Yardım ihtiyacım var. Gerek yok. Ya süper. Ya bu ne ya? Arkadaşlar yardım! Ok, nå skal jeg tømme ut litt agg her. Dette her, jente, klipper av seg håret, griner og besvimer. Jeg orker ikke! Det er det samme som toppmodel. Når jeg så det i Norge sånn, og i dag, jenter, da skal vi fikse på håret, så kommer det en langhåret, nydelig jente. Du skal få en bob. Og så sitter du og griner. Jeg trekker meg fra programmet. Ja, men det er bare hår! Akkurat toppmodel skjønner jeg, for der gikk de fra sånn, hadde sånn nydelig hårfasonger, og så kommer Mona Grute og bare sånn, jeg tenker kanskje at vi kjører en liten trønderskvist med seg. Og så tar du litt av kongle, så limer du den der. Og i trinnelaget så er jeg veldig trinn med svart under og plommer rett over. Ja, nettopp. Alle skulle bli kortet. Ja, det, ikke bra. Det for da får man her, fin mennene. Her skulle du donere noe til charity? Nei, håret ble donert til charity, og det er flere titals millioner som har sett det klippet her frem til nå. Og det her er da en slags sånn tyrkisk makeover-reality, som heter noen sånn, hva er det? Du er frisøren min, der modeller får nytt hår og klipper av seg og får ny sist. Ja. Da må man jo igjen, som ex on the beach, når folk blir overrasket for at exen kommer opp stranda, da melder man seg ikke på ex on the beach. Hvis du er redd for håret ditt, så går det kunne si at det, jeg blir med på det frisørprogrammet, ja, hvor jeg legger mitt hår i andre sender, så det går ikke. Når hun besvimte der, der skulle Kourtney Kardashian vært sagt. There's people that are dying, bitch. Hva er ditt verste frisørøyeblikk? Vet du hva, det husker jeg faktisk veldig godt, fordi jeg har jo alltid sånn at det er igjen hår på siden her, så det er sånn gradering oppå veldig fint. Men så var det en gang Når du ikke graderer det, det blir sånn kutt. Nei, jeg glemte å si at jeg skulle ha gradering. Åja, gradering. Det har jeg vært borte. Oi, da hikk jeg. Så jeg fikk bare, jeg fikk helt skalla helt fram opp til hit, så jeg så ut som at jeg var med i Hitler-jugget. Ja, en gang så fikk jeg ikke gradering, det bare tok helt hit innpå der, så tok de 5 millimeter utpå, så jeg hadde hvitt, svart, og så hår på toppen. Ja, så gikk det bra. Mitt andre verste øyeblikk var jo da vi skulle på Gullruten, hvor vi vant, da jeg frisør i Trøndelag sier, hadde ikke vært litt artig med sånn rosa hår på deg? Mm, og så du da så jævlig lett på virkelig, du sitter der bare sånn, kanskje jeg får litt mer oppmerksomhet da, bare gjør løper. Kanskje, ikke... kanskje rosa håret mitt tar ungdomsshine til Vegard og gir meg litt oppmerksomhet. Ja. Det gjorde det ikke. Jeg gikk i rett angst, farget det grått og hatt det. Jeg har hatt rosa bob før. Ikke bra. Du har hatt veldig mye forskjellige årfarger. Og jeg hadde sånn pannelugger som var rosa og grønne. Nå skal det vel kanskje nevnes at jeg hadde min periode med først litt sånn grått flott hår, hvor jeg lot det vokse ut, og det ble gult, blondt og pistret. Ja, men jeg skal sies det at jeg så et panelklipp her om dagen, og jeg liker den perioden du hadde helt hvitt hår som var grått. Ja, men det var greit, men det varte jo bare i 2 uker. Ja, jeg varte i 2 uker, det var jo 2 timer, ja, så er det gult. Før det ser ut som at jeg fucking... rett og slett. Ja, ja, jeg tror vi konkluderer med at hår er hår, det vokser ut, og så får vi håpe at det gikk fint med den der tyrkiske modellen som fri rika ut for å klippe av seg håret. Så besvimt, det er veldig dramatisk. Hørs.